President, det vil tas hjem til Rogaland, der dårlig sykehusøkonomi også får alvorlige konsekvenser. Som statsråden kjenner til, rehabiliteringstilbudet 2Øst i Egersund er foreslått nedlagt. Det er foreslås nedlagt, ikke for å bedre rehabiliteringstilbudet, men på grunn av stram sykehusøkonomi og at den skal bygge nytt sykehus i Stavanger. Konsekvensene for helsetilbudet i regionen er alvorlige, og de er på tvers av det statsråden ønsker. Dette er en slags torpedering av samhandlingsreformen, fordi det er dårlig samhandling med kommunene. Dette vil bety en halvering av rehabiliteringsplassene, altså en nedtrapping, ikke en opptrapping av rehabilitering, og det vil bety en sentralisering av helsetjenestene, ikke en desentralisering som så Høie vil. Høie har selv sagt at omstilling av spesialhelsetjenester som berører kommuner ikke skal gjennomføres før kommunene er i stand til å håndtere dette. Kommunene i Rogaland er tydelige, de er ikke klar, de er ikke motvillige, men de trenger tid til å bygge opp kompetanse. Og det er pasientene som blir taperne i dette spillet. Så mitt spørsmål er statsråden enig i at den ikke må forhaste seg med å legge ned rehabiliteringsplasser før kommunene er klar? Statsråd Høie. President, mitt oppdrag til sykehusene er at i den grad de reduserer sitt tilbud for rehabilitering, så må de gjøre det i gode prosesser med kommunene og forsikre seg om at det er også andre som kan overta. Og så er dette en sak som jeg mener definitivt best avgjøres lokalt av styret i Helse Stavanger i samarbeid nettopp med de berørte kommunene. Men jeg er ikke enig i den ensidige beskrivelsen av begrunnelsen som representanten gjør. En vesentlig begrunnelse som ligger til grunn for denne utredningen er jo nettopp knyttet til at sykehuset mener at en del av de rehabiliteringsoppgavene som gjørs på denne avdelingen i dag bedre kan gjøres av kommunene og høre hjemme i kommunene. Det er jo ikke sentralisering, det er jo ytterligere desentralisering. Og det er klart at sykehuset Helse Stavanger også har et ansvar for å se på at ikke de tar for noen kommuner oppgaver som andre kommuner i deres område løser selv. Det vil jo også være urettferdig om forbi innbyggerne i de kommuner som løser dette selv.